Halla, Forst når vi er her, og dette er 200 abonnenter spesial. Det kommer til å være to parter an. Det er første parten nå, som dere får se nå, er at jeg kjører fyrhjuling. Det er noen som kom med forslag, eller det er jeg som skrev det. Så jeg hadde på noen GoPro og sånn, men husk at jeg ser litt, hva skal jeg si, jeg er ikke glad ut. Det er fordi at jeg driver øde i tentamen og sånn, og det er litt størselig. Men, unnskyld meg. Men, ja, da får du se det klippet nå. Det var i 3-4 minutter, men det trenger ikke å se heller. Men, ja, kos deg da. Ja.